God morgen YouTube, og velkommen til en ny video. I dag er en ganske gøy dag. Jeg skal på Sats på Lagunen, og jeg skal trene med Benjamin, Jakob og Peter. Dette her skjedde egentlig bare helt randomly fordi at jeg... Det var noen som tagget Jakob i en av videoene mine og spurte om jeg kunne trene med han. Så laget jeg en TikTok og sa, selvfølgelig, jeg har lyst til å trene med Jakob. Har du lyst til å trene med meg, så laget han en TikTok tilbake. Vi planer å trene sammen. Og så kom Benjamin i kommentarfeltet og sa at han ville joine. Så ble han med, så tok han kontakt med Peter, og nå er vi fire fitness-tiktokere fra Bergen som skal trene sammen. Det er klokken er 7:30 om morgenen, jeg er skamtrøtt, har nesten ikke fått sovet i natt, for jeg jobbet sent og trente sent i går, men vi bare gjør det beste ut av det, så nå stikker jeg og dusjer, spiser frokost, og så skal vi komme oss av gårde på gymmen og filme masse content, så det blir masse TikToks, og det blir denne YouTube-videoen der, men ja, jeg stikker dusjen. Den her. Det er ekstra viktig i dag. Det er tidlig på morgenen, så jeg må ha PVO med stim, med koffein, og så må jeg ha en pump-PVO, så vi bare gønner på den. Vi begynner med berserker. For vi trenger koffein, for jeg er skamtrøtt. Ja, jeg tar en scoop, hvis jeg er greit. Ja, perfekt. Hvor mange scoops med Vendetta skal jeg ta da? Jeg tror jeg kjører... Jeg kjører to, jeg. Sånn. Bam. Frokost. Nå er jeg skål med havregryn. Og en liten yoghurt. Og så har vi kaffe nå her. Ok, folkens. Vi er om... Ok, for vi har ankommet Sats Lagun, og vi har med The Man! Yes! Så nå... Vlogging her. Hey! Og så har vi Benjamin borte her. Men nå... Jeg er det klart. Det er varmt, eller kanskje? Det er jo sånn som ungdommene liker, vet du. Det er bare en dry-scoop i. Kjør det. Men det er jo sånn, hvis du bommer litt, så er det på sånn cinnamon-challenge. Ja, det kommer ut. Jeg tok bare halskopp nå, ikke? Hvis jeg tar hjemme her, så choker jeg. Det er så mye bedre. Kjører du YouTube i øynene? Snakker om cinnamon-challenge. Og der var Jakob ute på den. Åh, helvete! Da var vi der. Det var bare én virus, eller en bom der med en stopp. Ja, det var... Hadde jo den med en sånn... Vi får spørre det hun ser, og tror bare opp her. Ja, dere må være med ut... Aske en gang. Jeg er lett med ut der. Det er gymmet i hele vei. Den ser dritbra ut. Det er Tobias da. Ja, cool. Eller ja, han er jo... Jeg vet ikke om han jobber der, men han jobber der som PT i hvert fall. Jeg tror det var han som startet. Jeg er ikke redd med deg, da. Åja. Jeg tror han er med deg. Ja, men... Jeg tror han er PT. Men han er i hvert fall PT der også. Jeg håper jeg er det fortsatt. 3, good contraction. Come on, good contraction. Da. 4, kom on. 5, 3 til. 1, kom on. 2 til. Siste nå, all the way. Kom on. Good. Good. 1, 2, det er bra. 3, kom igjen. 4, keep going. 5, kom on. 6, 2 til, kom igjen. Bra, 1 til, kom on. That's it. Damn. We're a team. We're done. Never mean I was bringing you down.
ferdig med rygg, benet mine har tatt oss gjennom. Helt vild pumpe letsene, så gleder jeg meg til gangsperren i morgen. Men nå går vi opp på skuldre, så da måtte vi ha litt Gatorade imellom. Kjenne at jeg trenger det nå, for det har blitt en lang økt med tanke på vi er fire stykker som trener sammen. Så det tar litt lengre tid. Men nå kjører vi på med skuldre, blæster ned på Gatoraden, og så er vi klar. Tips, jeg bruker sånn her nettside for fjerne de der TikTok. Ja, same. Sånn safe talk, eller hva det heter. Ja, og så bare smeller det jo. Ja, for det er jo også, jeg har lest et sted at hvis du legger ut ting fra TikTok, så er det akkurat sånn Instagram, bare sånn, fuck it, dette skal ikke vi pushe på, det er en annen plattform. Sikkert. Skal vi kjøre til en liten her, da skal vi se, handleliste. Kari. Du er rett på handelig. Det er Golden Rice, det er det som han... Ja, det ser. Det må jo lukte dritgodt, tror jeg. Hva heter det? Golden Rice, man. Det så faktisk... Litt barbecue sauce, litt taco marinert chilling. Det så faktisk jævlig deg ut, faktisk. Her ser vi litt rester etter... kinesisk okay. Narkos. Ja, ja, da er du ute på bilen, gutter. Vi har vært på bilen min, da. Dette er vin for meg. Nå ble jeg bare tatt på økten, boys. Ja, jævlig kjekt. Takk for økten. Mer av det. Mer av det, utenfor. Det kom bare at vi skulle til å hoppe ut av... Altså, risse, boys! Jeg ser over Ukraina. Ha det bra. Alle har guns loaded. This is it, boys. Gå inn, ta pluss på alle disse jævle sine kontoer. To pluss blir minus. Nei, to minus blir minus. Yes! Gjør det. Så negative kommentarer tar oss mot med glede. Yes. Og smakelig. Skal vi stå og spørsmål? Ok, da er vi ferdig med rygg og deltsøkten. Benjamin styrte showet. Jeg vil bare si, det var utrolig gøy å trene med dere og møte dere. Så gå og sjekk ut alle sammen. Så nå skal jeg hjem og redigere videoen jeg gleder meg. Det er jo det, da. Det er jo det, men det tar jo litt tid. Absolutt. Ok. Da er jeg ferdig redigert. Jeg vil sitte meg bort i sofaen for den her. Vi må... Stay comfortable, ok?
Så jeg vil egentlig bare avslutte med å fortelle hvordan det var å møte disse fantastiske menneskene. Det er cirka 5 dager siden vi trente sammen på Sats nå. Jeg har jo fulgt disse personene lenge, så jeg visste jo at det var bra folk. Men det er liksom, det er når du har sett folk kun på sosiale medier og får vite, altså får møte dem i virkeligheten, det er noe helt annet. Jeg synes dette her var utrolig gøy, og det ga meg utrolig mye, og det ga meg mye mer motivasjon for fremtiden, og det er bare det å prosessen med å grind ut content og bare hele fitnessreisen, det var utrolig gøy. Jeg visste jo at disse folkene var kjempehyggelige, men liksom bare det når du får se de i virkeligheten og bare kjenne på den, at de har den samme gleden og samme driven og passion for det du driver med, det var liksom, det var de var så utrolig hyggelige. Vi satt jo ganske lenge i garderoben etter økten og snakket sammen, og igjen da, jeg fikk ikke filmet alt, for jeg ville liksom være til sted og liksom bare være med i samtale og snakke med disse folkene. Utrolig gøy å trene med dem og møte dem. Og for eksempel Benjamin, sant? Han kan jo kanskje virke litt sånn skummel på TikTok og sånn, for han er ikke redd for å si hva han mener. Og noen folk blir sånn, åh faen, han er sånn jævlig kjip fyr liksom. Men Benjamin, det var helt sykt hvor hyggelig han var. Jeg ble helt sånn, wow. Og liksom han, altså han var så åpen og mottakelig og morsom og snakket med oss og liksom styrte økten og skrek til oss under settene. Det var helt sykt, og så i tillegg så inviterte han oss gutter til 30-årsbursdagen sin i april. Og det var, jeg bare ble så glad, og det var så, ja, det var skikkelig sånn genuint. Og bare, han var liksom bare, ok folkens, dere skal være med, vi går og tar en økt her, stikker vi hjem til meg, dere trenger ikke tenke på det, dere bare dusjer og dere klarer hos meg, og så feirer vi på kvelden. Og det var, så dette har vært en utrolig gøy ting for meg i hvert fall. Så boys, var utrolig hyggelig å møte dere. Dette her er starten på noe stort. Og det å kunne hjelpe hverandre og bygge hverandre opp, det er bare kjempepositivt, og det er sånn det skal være. Sånn jeg liker å se på det, så kan du enten være fiender, eller så kan du være venner og bygge hverandre opp. Og tenk da, har du noen gang blitt gravd ned av å bygge noen andre opp? Nei, det funker ikke sånn. Hvis du støtter andre folk, så bygger det bare begge to opp, så det er bare å gønne på. Tusen takk for at dere har sett denne videoen her. Håper dere kan trykke like og abonnere på kanalen og sjekke ut disse 3 kompisene mine. Det er det vi har blitt nå, vi er blitt kjempegode kompiser. Så tusen takk for at dere så på videoen. Jeg setter utrolig stor pris på støtten deres.